Hei, takk for at du ser på denne videoen fra bloggen Et stykke av været. Ok, jeg innrømmer det. En av grunnene til at jeg lager denne videoen nå, er fordi at jeg har lyst til å vise frem denne flotte Movember-barten min. Men det er mye politikk å prate om også. I tillegg til det at det er viktig med å ta vare, at menn tar vare på helsa sin. Går til legen, får sjekke seg innimellom. Ja, men er mye flinkere enn oss til akkurat det. Dessverre er flertallet i kommunestyret i Tromsø litt for mye manna. De sjekker liksom ikke konsekvensen av det de holder på med. I sist kommunestyremøte så foreslo SV at Tromsø kommune skulle kreve en egen erklæring fra selskap vi handlet med om at de ikke gjemmer overskuddene sine i skatteparadis. Det er mange grunner selvsagt til det. Men kanskje er det aller viktigste grunn til at dette må tas opp nå, er at høyresiden i Tromsø har bestemt å konkurranseutsette og privatisere store deler av de tjenestene som kommunen holder på med. Og vi vet, når det gjelder hjemmetjenester, når det gjelder sykehjem og sånt noe, så er det ganske store multinasjonale selskap som driver på med dette. Og i hvert fall de som nå har kontrakter i Oslo, de har også forbindelser med skatteparadis. Og vi vet at skatteparadis, for det første, så blir det mindre skatteinntekter til landet, mindre penger å drive velferdstjenester for. For det andre så vet vi at skatteparadis er en viktig plass eller et arnested for både kriminalitet og terrorisme. Og da må jeg jo få lov til å si at jeg synes det blir ganske trist når vi tar opp dette her nettopp på grunn av det som skjer i Tromsø og de konsekvensene det har både for Tromsø-samfunnet og det norske samfunnet. Så får vi altså kritikk fra Jørgensen i FRP for at SV ikke bryr seg om folk i Tromsø. Så viser jo denne saken vi har sett i flere år fra SV. Man bryr seg primært om saker som i liten grad vedrører Tromsøs innbyggeres aller beste. Tromsøs innbyggeres ve og vel. Her bryr man seg primært om saker som ligger utenfor det som denne byens innbyggere sin beste har fokus på. Kanskje er den viktigste grunnen til at denne saken må tas opp nå, er at vi dessverre står framfor en ganske stor konkurranseutsetting og privatisering av Tromsø kommune. Og akkurat i den sammenhengen, for det at vi vet at mange av de som kommer til å by på de kontraktene, dessverre har penger plassert i skatteparadis og unndratt beskatning, så blir dette herene et viktig styringssignal, et viktig middel for å sørge for at de kontraktene vi inngår, er moralsk og etisk forsvarlig. På den andre siden så skjønner jeg jo FRP. De vil jo ikke ha skatt. De vil jo ikke ha et velferdssamfunn. Tvert imot. De ønsker seg Saudi-Arabia. Vi har for eksempel Saudi-Arabia. Det betaler ikke innbyggerne skatt. Er det negativt? Samfunnet fungerer bare veldig godt. Jeg mistenker jo ikke Høyre for å like eller ønske seg et saudi-arabisk samfunn i Norge. Men derimot så jeg er jo litt overrasket over at Høyre i Tromsø ikke vil være med på å si at de skal kreve en egen erklæring fra selskap vi skal handle med for om at de ikke har pengene sine i skatteparadis. Hva sier Høyre? Jo, Magnus Mæland fra Høyre, han sier altså at Høyre tar gjerne avstand for alt som er dumt og skadelig. Men vi vil ikke gjøre noe med det. Høyre støtter som sagt punkt 1 og 2. Og årsaken til å støtte punkt 1 for eksempel er at ja, vi kan gjerne ta på generell grunnlag ta avstand fra urettferdige og skadelige konsekvenser av skatteparadis. Vi kan også på generelt grunnlag ta avstand fra veldig mye annet som er skadelig og problematisk. Og forslaget ble forkastet med 18 stemmer fra opposisjonen. Og noen og 20 stemmer fra posisjonen. Det fikk 18 stemmer og falt. Som så veldig mange avstemninger i kommunestyret i Tromsø. Det var omtrent samme stemmetallene som der flertallet sa at de vil ikke utrede flere skytebanealternativ. Tvert imot, det verker som det nå går mot at vi skal ta i bruk etter noen av de viktigste utfartsområdene våre til skytebane. Det var det samme flertallet som bestemte at de ikke vil ha en sti langs fjæra fra rideskolen til hamna.
Tilsvarende vil ikke ha legget til rette for sånt på Kvaløya. Det er ganske enkelt sånn at høyresiden vil ikke legge noen restriksjoner på kapital. Takk for at du så på.